Dette er samboerne Mona og Brage. Og her ser du Ida. Vi skal være med når par fra Trondheim overtar sin første bolig. Og Ida utforsker leilighetsmarkedet. Er det noe for Ida der ute? Hei, Ida! Hei! Nå er jeg veldig spent på hvordan det gikk hos banken. Skummelt i begynnelsen, fordi det virker som at jeg ikke kom til å få det til, at jeg ikke kom til å få lån, liksom. Men etter hvert så virker det som at sparingen var grei, men at jeg må litt opp i inntekt for å få lån. Så det virker overkommelig, så det var veldig gøy. Det blir veldig spennende å se da. Har du planen klar videre, eller? Ja, jeg skal se om jeg får meg sommerjobb, og så skal jeg jobbe litt i dag også. Fortsette i Fordura og jobbe. Da snakkes vi da. Ha det! Ja, ha det! Åh, det var kjekt å høre at det gikk så fint. Nå er det mye gøy som skjer. Jeg er på vei for å møte Mona Brage i Sandnes. Her skal de på overtagelse. Gratulerer! Hvordan er stemningen? Har dere sovet i natt? Jeg har ikke sovet så veldig mye. Mye nerver og veldig spent og mye som skal gjøres, mye som skal huskes på. Nå er det bare det artigste som står igjen. Ja. Hei og velkommen til overtagelse! Da var endelig den store dagen her. Da er det jo et par småting som vi husker å sjekke før vi overtar boligen. Det er veldig viktig å sjekke at det vasker ut ordentlig, for det kan du ikke komme tilbake til senere og klage på eller noe sånt. Så da må du liksom sjekke i sluker, oppå lister, inni skuffer og skap, inni ovner. Da kommer du få nøkkel til postkassen, inngangsdøra og til boden nede i kjelleren. Så det er veldig viktig å sjekke at du får med alle disse som har de og ikke får noen problemer etter hvert. Andre plasser vil det da kanskje være viktig å sjekke brandvarslene, men her er det jo borettslaget som tar seg av det, så det slipper dere å tenke på. Det var ikke noe klag på når det gjelder vaskinga. Vi fant ikke noe støv noen plass. Nei, det er egentlig ikke oss. Har dere lyst til å gjøre det her inne? Ja, vi har det. Og vi, vi vet dere har lyst til å gjøre noe. Ja, det skal bli litt annerledes med litt vegger og gulv og noe listverk og farger. Og når det er tapet og litt sånn forskjellig, så det er litt sånn det vi må finne ut av. Ja. Men hvertfall for min del så har jeg ganske bildeklart på hvordan jeg har lyst til at det skal være. Ja, vi får se om det blir sånn. Ja. På Randaberg sjekker Ida ut finn.no. Finnes det en leilighet der ute hun kan ha råd til? Altså, jeg går jo på totalpris lav-høy. Jeg har jo bare råd til det første, ikke sant? De tre billigste er på 25 kvadratmeter, 25 kvadratmeter og 30 kvadratmeter. Det er sånn jeg lurer på hvor stort 25 kvadratmeter egentlig er. Ofte når du ser sånne bilder eller reklame, så ser det på en måte finere ut eller større ut eller noe liksom. Så jeg er spent på hvordan det er i virkeligheten. Så det er egentlig ganske mye her i Stavanger. Så når jeg ser på de i Oslo, så er det sånn der her en parkeringsplass til en halv million. Det finnes altså leiligheter som Ida snart kan ha råd til. I neste episode så sjekker Ida ut en sentrumsnær loftsleilighet. Er det et sted hun kunne bodd? Og vi skal besøke Mona og Brage i sin helt egen bolig.